Du går greit. Jeg prøver å gjøre virkelig mitt beste, liksom. Linni, fullt bråk med Vendela. Hva skjedde her da? Følte meg veldig urettferdig behandlet, fordi planen var at ifølge Vendela, at Vendela, Ida og jeg skulle ta seg vaskingen, skulle gutta ta seg det andre. Men så ble det til at Vendela og jeg vasket jo da mest, og til slutt så sto jeg der helt alene. Hvordan synes du Vendela behandlet deg? Nei, akkurat da så synes jeg hun både var veldig frekk, ufin og tok litt spesielle valg. Det var en jævlig heavy jobb å vaske med redskaper 100 år tilbake i tid. Det tar tid. Så når de var ute og solte seg, så lå jeg der inne og vasket. Så jeg følte liksom veldig på da at jeg var Askepott, og at Vendela ble en onde stemor. Det skal veldig mye til for at jeg klikker. Jeg er veldig hjelpsom, blir positiv, det sier jo folk flest. Men da følte jeg at det hadde gått litt for langt. Men faen, ikke noe bedre enn noen andre. Svartna for meisteren. Svartna for meisteren. Og det hjalp jo ikke akkurat at jeg hadde uken min i tillegg. Det blir jo ekstra gæren. Så ja, alle mister vi det noen ganger. Jeg har ikke klart en gang siden jeg kom inn. Jeg står på som barnet som alle andre. Er dere venner i dag, eller? Du, vi ble venner ganske fort igjen. Så kjempeglad i Vendela, Ida. Vi er jo veldig gode venner i dag. Og godt er det.